Bakke har ledet Østfoldingene til cupfinale og bronsemedalje i serien. Det syns hans egen forening er en større prestasjon enn bl.a. Kåre Ingebrigtsens ligatittel og Europa League-spill med Rosenborg. Det oppleves bra å få prisen. Jeg setter veldig stor pris på det. Det største med det, er at Sarpsborg som klubb fungerer. Prisen burde egentlig blitt delt ut til hele teamet, sier Bakke til VG. Hva skyldes suksessen du har opplevd de siste årene? For egen del har man begynt å få ganske god erfaring med hva som fungerer og ikke. Så er man på rett sted til rett tid, i en klubb som er i utvikling med gode kolleger og på en trygg arbeidsplass. Vi får jobbe i fred og ro med laget, uten støy. Det er en avgjørende faktor. De siste årene har utdelingen av prisen skapt stor debatt. Trenerforeningen har sin kåring, mens Norges Fotballforbund og Norsk Toppfotball har hatt for vane å ha en annen. Etter at Dag Eilev Fagermo fikk trenerforeningens gunst i 2014, meldte Tor Ole Skullerud seg ut i protest. Duoen hadde hatt en ordkrig gjennom sesongen, og Skullerud hadde i tillegg vunnet både serien og cupen med Molde. I 2015 ble det igjen diskusjoner etter at Kåre Ingebrigtsen seiret i de samme to turneringene som RBK-sjef, uten å toppe kåringen. Da ga NFF-NTF prisen til Bob Bradley. I fjor fikk heller ikke Ingebrigtsen prisen. Da gikk den til Lars Arne Nilsen. Noe som fikk Ingebrigtsen til å flire. Til gjengjeld fikk trønderen da trenerforeningen sin. I år, derimot, ble RBK-lederen kåret til årets trener under den TV-Norge-sendte fotballfesten, mens Bakke altså nå rangeres høyere av trenerforeningen. Jeg vil ikke sette meg opp mot andre. Man jobber jevnt og trøtt over mange år. Plutselig er det en selv som er i søkelyset, andre ganger har man mer enn nok med å henge i tauene. Det er et utvalg som beslutter, resonnerer Geir Bakke overfor VG om den omdiskuterte prisen. Den tankegangen deler langt på vei eurosportekspert Kjetil Rekdal. Det er helt greit at Geir vinner, men det kunne fort vært noen andre også. Geir har gjort en meget god jobb med Sarpsborg. Kåre har på sin side gjort en bra sesong i Rosenborg, mens Christian Michelsen har prestert bra med Kristiansund og Lars Bohinen styrte Sandefjord godt. I tillegg snudde Skullerud en svak start med Strømsgodset til en veldig sterk avslutning, sier Rekdal. Hør hva Ingebrigtsen sa etter at han ble årets trener på fotballfesten. Parallelt er Hege Riise årets trener på damesiden. Den tidligere landslagsbautaen overtok jobben i LSK Kvinner etter Monica Knutsen før sesongen. På første forsøk ledet Riise gultrøyene til deres fjerde strake seriemesterskap. Som årets unge trener av herrene har valget falt på Ole Martin Næss Selquist. 24-åringen er Norges yngste toppsjef, men det hindret ham ikke fra å lede Moss fra 3. divisjon til 2. divisjon med 11 poengs margin og 88-22 i målforskjell. Det er utrolig gøy å få prisen. Jeg setter den høyt der motivasjon og inspirasjon til videre arbeid med egen utvikling. Jeg vil dele den med teamet mitt og spillergruppen. Det har vært avgjørende for årets suksess, sier Næss Selquist til VG. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten.